Hei folka, velkommen til en ny video. Jeg fortsatt i Granka, eller ikke egentlig når du ser det videoen her, så jeg ikke i Granka lenger. Men jeg det nå. Og i den anledningen så har jeg tenkt å ha en ny Agnete-tester! Woohoo! Vi skal ha en Agnete-tester-øl! Og det her ikke hvilken som helst øl, det Agnete-tester spansk øl! Og det ikke hvilken som helst spansk øl, det nemlig Agnete-tester spansk øl! De kuleste flaskene jeg fant i hylla på butikken når jeg var der. Yes, og det det vi skal gjøre i dag. Vi skal rett og slett teste øl. Til dere som ikke tåler å se alkohol på YouTube. Sorry. Jeg 21 år. Jeg har lov. Yes, men jeg har vært i butikken og handlet litt rann stasj. Jeg handlet 7 forskjellige øl. Og det her var egentlig basert på utseende. Og også ting som jeg aldri har smakt før da. Det som litt av greia da, at jeg har faktisk ikke noen sånne ølåpner. Noe som litt kjipt når alle har sånn tut som man må åpne. Men jeg fant en fløyte som jeg hadde i sekken. Håper den gjør nytta. Hvis ikke så har vi et ganske stort problem. Vi får ha troa. Yes. Og jeg har også ikke noe ølglas, men jeg har et vinglas. Som jeg kjøpte meg første dagen. Så det blir en classy video det her. Det kan jeg ikke love det blir. Men det blir en video med litt charm. Greit, vi setter i gang. Første flaske vi skal starte med Mahou Cinco Estrellas Cerveza Especial. Og når det spesial, da vet man at den god. Jeg håper det her går. Herregud da. Det ser faktisk ut som det shit! Jeg skal rydde opp etterpå. Det funket! Vi kjører på. Mahou. Skum det i hvert fall, og det jo flott. Det tyder godt. Det lukter øl. Det lukter vanlig øl. Carlsberg, Hansa. Men smaker det sånn? Det skal vi finne ut av i dag! Very nice. Ja, men den var god. Den smakte som vanlig øl, så det var ikke noe spesiell. Så hvor mange poeng gir vi denne her? Poengskalaen går fra 1 til 7,4. Ja. Hvis den får 7,4 poeng, da det... god damn girl. Da det bra. Den her får 5,8. Nei, det litt mye. Den her får kanskje... 5,3. Yes, da var glasset skylt, og vi går videre til neste. Skal vi se om vi kan prøve den lille saken her da. Punta este. Kompass. Og du vet hva de sier når det kompass på ølen. Da det ikke noe krøllen. Hæ? Glem det. Greit, vi prøver å åpne den da. Ole da! Jeg skal rydde på den også. Skal vi se. Litt mørkere her, ja. Ser litt sånn ut. Ja, hvor mange prosent er det? 5,4%, ja. Hvor mye var den forrige? 5,5 var den forrige. Oi, wow. Ja, ja. Oi, oi, oi. Det lukter rart. Lukter litt sånn pepperkake. Litt sånn rotten pepperkake. Og litt sånn kjøttdeig. Nei, vet ikke. Altså, jeg må nesten smake for å se. Er det kødd? Lyset skulle akkurat gå nå, ja. Det kan man drite i. Lyset ville ikke skru seg på igjen, så da får vi ta det med det lyset som nå. Sorry, så nære. Hvor var vi? Jeg blir så sliten av den her. Jeg smakte ikke pepperkake da, for å si sånn. Nei, den er ikke helt min smak, altså, vil jeg si. Det var helt grei, men det var liksom ikke noe jeg hadde valgt. Å kjøpe framfor noe annet. Så den får en 3 av 7,4. Sorry, ass. Punta este. Blekket seier i dag, for å si det sånn. Ok, neste vi skal teste denne her. Og den heter Judas. Det var egentlig eneste grunn til at jeg valgte den her. Fordi den heter Judas. 8,5! What? Jeg skjønner godt hvorfor den heter Judas da, for å si det sånn. Nå jeg spent, ass. Ah, Judas. Der ja! Olle da! Skal jeg plukke den opp, ok? Ok. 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 Nå jeg spent, ass. Det her 8,5%. For dere som ikke vet så mye om øl, så det mye. 4,5-4,8 liksom de vanlige på i Norge. Her har vi nesten det dobbelte. Det lukter jo mye. Ja, da får vi se den. Øk. Det smaker litt sånn røyk. Æsj, det blir 1,3, altså det blir ikke mer enn det, sorry ass. Det smakte ganske ikke så veldig godt. Smakte Judas da, for å si det sånn.
Nei, vet du hva? Det går ikke. Vi går videre. Jeg skjønner at jeg fortsatt liksom smaker Judas i munnen. Neste er... denne. Bandido. Cerveza con tequila. Oi, con tequila? Hæ? Er det tequila-øl? Det har jeg faktisk aldri smakt. Skal plukke den opp. Oi, oi, dette her blir spennstig. Altså, jeg er ganske glad i... jeg er sånn hat-elsk-forhold til tequila. Jeg synes det er veldig gøy å ta tequila-shots. Den er jo ikke godt. Det lukter godteri, den her. Er det sitron? 5,9% alkohol, da. Nei, vi får prøve, da. Øk! Æsj! Hva er det for noe? Hva fader? Nei, æsj. Det var rart. Det var nesten verre enn Judas. Nei, vet du hva? Nå ble jeg kvalm. Dette gidder jeg ikke. Jeg må skylle ned den dritten der. Nei, vet du hva? 1,2. Vi har nå 3 flasker igjen. Jeg tenker vi fortsetter med denne. Denne er jeg ganske sånn kjent med, men jeg har faktisk ikke smakt den før. Det er Peroni. Den tror jeg blir solgt i Norge også. Det blir spennende, gjør det. Ok! Plukker den opp. Vi prøver. Lukter og begynner å lukte vanlig øl igjen. Det liker vi. Der snakker vi at det her er bra. Det er bra. Smaker øl. Nei, den her var bra. Ikke mer å si om det. Altså, den er bedre enn den første, faktisk. Jeg tror jeg gir den her en... 6,2. Neste på lista er Carpero. Cerveza de Raza. Canaria. Er det her fra Gran Canaria? Det er en hund som har på seg dress. Las Palmas de Gran Canaria, Espania, Spain. Denne er fadene fra Las Palmas, der jeg er nå. Det er moro. Ok. Skal du plukke den opp? Nå er jeg spent altså hva du har å by på, Granca. Det lukter godt. Det er jo en bra ting. Ok, den er ikke vond, men den er litt mer sånn røyka enn den forrige. Den er litt sånn mørkere. Altså, det er sånn her jeg kunne fint drukket en av, og så hadde det vært bra. Men hadde ikke tatt med meg 5 av de her på forrest, liksom. Det hadde jeg ikke. Så den er ikke helt på topp. Dessverre, Granca, du leverte ikke helt på topp, men det er ikke ille det hele tatt. Dette er sånn jeg kunne gå sammen med et glass av den, liksom, og så er det good. Den river litt, kjenner jeg. Men den får en 5,2 på skalaen. Vi har en flaske igjen, og det er Desperados. Denne reklamerer de for overalt. Du har sett den før. Aldri prøvd den. Flavored with bla bla bla. Tequila. Er det tequila i denne også? Åh, er det sant? Det er... fader, ass. Da kan det jo mulig være bra. Jeg håper denne er bedre enn den forrige, ass. Nå har jeg funnet at jeg ikke er noe glad i tequila-øl. Altså, det holder med tequila shots. Og en margarita i ny og nett. Er det noe sak, sier jeg bare? Å nei, det lukter likt. Ok. Nå kjenner jeg at jeg angrer på valget mitt. Lukter noe dritsøtt. Og sitron. Og litt øl. Ikke en god lukt. Greit. Skål. Nei takk. Nei takk. Den her skal jeg aldri i verden drikke igjen. Den får 1,1. Det leverte ikke. Altså, tequila passer seg ikke i øl. Øl er øl. Sånn er det. Aldri mer. Nei, men vinneren her i dag, det er cha-ching, Peroni. Det er bra. Denne her skal jeg se om jeg finner i Norge. Det tror jeg jeg får. Men jeg svikter ikke tubisen hjemme i Norge. Tubis for life. Håper du likte denne videoen her. Hvis du gjør det, stykk tommel opp. Da ble jeg megaglad. Skriv, ja. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva jeg skal gjøre til neste dag når jeg tester. Og kanskje ditt forslag blir med. Yes, men da ses vi i neste video. Ok, fint, greit, greit, fint. Ha det bra, ha det.